Skinke er for de fleste av oss noe som vi smeller på brødskiva, matpakke, ferdig med det. Men en skikkelig god skinke kan også være en jævlig god middag. Med denne honningmarinerte skinka så skal jeg I dag lage en skinkesalat med chevre-krem. Det blir jævlig godt. I denne salaten skal jeg bruke gulbeter, så det delikatesseløk, deilige norske gulrøtter, vårløk, soltørka tomat, babyspinat, vannmelon, og så se på den flotte skinka. Så skal jeg lage en chevre-krem. Dette altså en chevre, en geitost, og så jeg god sende fra Beieren oppe I Nordland. Må selvfølgelig ikke være derfra, men den deilig. Så en lime og mager kesam. Det eneste som trenger varmebehandling gulrøtteren og løken. Så det bare å skjære opp, få I panne, så skal det inn I ovnen. Nå når de norske gulrøtteren I sesong, så det ingen vits I å ta av skallet, bare vask det. Og så bare kappe I stava, sånn som dette. Det må ikke være delikatesseløk, men en sjalottløk for eksempel, gjør susen. Så bare ta av skallet, og så skjærer jeg dem I to, sånn. Så tar jeg bare på verdens beste salt, røkt fra saltstrømmen I Nord-Norge, chilipulver, pepper og olivenolje. På med gladhanskene, så jeg bare masserer dette godt inn. Også på inn I ovnen, grill 250 grader, 10 minutter. For at en salat skal bli litt artig å spise, så synes jeg det gøy at frukt og grønnsaker har litt forskjellig form. Så da har jeg litt sånn gøye redskaper. Det kan være greit å tenke på. En sånn kuleskje som dette her veldig artig å lage sånn små baller med. Og melon, fullstendig undervurdert I salater. Forskjellige typer melon. Beter sånn fullstendig undervurdert. Det fort å bare tenke på rødbeter, og det gidder man ikke å drive på med, for det griser så jævlig. Men se på disse her, det så jævlig flott. Sånn, så bruker jeg en mandolin, stiller den på det tynneste, og så får du ut sånne flotte, vakre blad, sånn som dette. Og du trenger ikke å gjøre noe med dem, det så genialt. Og så det vårløken, den tar jeg bare I staver, for det synes jeg finest. Og så må jeg bare si to ord om den norske vårløken som vi har nå. Den helt egen klasse, spesielt den her fra Skjærgården Gartneri. Egen farge, tykkelse, konsistens og sprøhet. Helt fantastisk. Herregud, godt lukt. Gulrøtter og løk, altså. Så da det bare en ting igjen å gjøre, og det å lage chevre-krem. Det viktigste selvfølgelig chevre, geitost. Så det sennep, kesam, så det salt og pepper, lime. Chevre en sånn ost som man kan fort glemme litt. Man tenker kanskje at den voldsom og sånn, men det den ikke på smak. Det mange varianter. Så bare tar jeg opp I, den tok jeg halve her, og så smuldrer den. Mager kesam funker helt perfekt til det her. Litt til. Så det salt og pepper. Og så det viktigste av alt, siste limeskall. Veldig nørdet på siste ting, men det veldig gøy. Og så det nok et kjøkkenredskap som jeg mener man må ha. Det lukter helt fantastisk. Så en liten teskje med halv teskje med god sende. Litt søt, litt sterk. Helt til slutt litt I denne limesaft. Kan bare smake til. Og så bare røre det ut til det blir klumpefritt. Det bare å klemme ut all osten. Det fantastisk. Det så mye gøy smak. Herregud så deilig. Så det bare å ha kremen opp I en jævlig svær pose, så du kan sprøyte den ut på salaten. Selv om det en kald salat, så elsker jeg å ha noen sånne små elementer som gjør salaten litt lun, som gjør spiseopplevelsen enda bedre.
Herregud. Da var alle elementene klar, så da det bare å legge opp. Så det skinka. Og her det viktig at det en sånn luksuriøs skinke. Så føles juicy og god, ikke sånn 18 kroners frokostskinke fra Gilde. Og så at den litt stor, så at den kan brettes, viktig. Mm. Så det chevre-kremen. Jeg valgte å liksom ta den i en sånn pose, så det kan sprøyte ut noen sånne tutter. Gjør det litt mer visuelt, og vi eter jo med øynene. Og har du litt urter i hagen, så ta for guds skyld litt av det. Litt grann mynte, kanskje, ja. Avslutt med litt salt og pepper. Sett glass rosévin til, tenker jeg. Voilà!